Fordi alle mennesker er født forskjellig med ulike ønsker og behov, så er frihet til å velge hvordan man skal leve livene sine viktig for Høyre. Følelsen av frihet kan være så mangt. Men friheten mange verdsetter i hverdagen, det er for eksempel friheten til å velge oppdragelse for sine unger. Frihet henger tett sammen med ansvar. I Høyre har vi tro på at gode liv følges av å få ansvar for egne liv. Og vi er alle enige om at ungene er foreldrenes fremste og største ansvar i livet. Vi i Høyre er derfor opptatt av å sikre at foreldrene får beholde ansvaret for ungene sine. Virkeligheten for familiene er at hverdagen oppleves veldig forskjellig, og nettopp og derfor utfordringene i hverdagen for de ulike familiene være viktig når vi på Stortinget legger rammene for fremtidens familiepolitikk. Jeg er derfor stolt over de forslagene som Fremskrittspartiet og Høyre fremmer i dag. Det er forslag som gir valgfrihet for småbarnsfamiliene. Det er forslag som viser at vi som politikere har tillit til at foreldrene er de beste til å ta ansvar og gjøre valg til beste for ungene sine. Jeg er bekymret for den kvoteinndelingen vi nå har fått i foreldrepermisjon, der målet om full likestilling og at mor og far skal ta ut like mange dager foreldrepermisjon er viktigere enn hensynet til omsorgen for en liten unge. Det at en far som driver et lite firma, for eksempel er lite snekkerfirma, og som står for hovedinntekten for familien, ja, som faktisk betjener huslånet for den familien. Så når han ikke da kan ta ut de 12 ukene, så blir jo ikke de 12 ukene overført til mor. Nei, de 12 ukene blir fratatt da den familien. Og barnet da må sendes tidligere i barnehagen. Men så har jo ikke regjeringen lagt fram et opplegg som på en måte et helhetlig opplegg. For selv om da en familie må sende ungen i barnehagen når den er 9 måneder, så har man ikke i dag krav på barnehageplass eller kontantstøtte før barnet er 13 måneder. Så her er det fortsatt store sprik, og det er ikke noe helhet av de forslagene som legges frem. Det er et problem for Høyre at det er på en måte ungen som må betale prisen for den likestillingskampen. Høyre er veldig glad for at mange fedre ønsker å være hjemme, tar ut mer enn kvota si. Det synes vi er viktig, men vi har tillit til at dagens generasjon fedre er så opptatt av å være hjemme med barnet i det første leveåret, at vi tror ikke at kvota er nødvendig. Men så tenker vi også at dette er en sak hvor mødrene også ikke kommer noe godt ut. For i de tilfellene da, han snekkeren som jeg snakket med i sted, der han ikke tar ut sine 12 uker fordi at han er nødt til å få inn inntekt og betale huslånet, ja, hva er det som skjer når han ikke tar ut den fulle kvota si? Ikke kan de sende ungen i barnehagen, ikke får de kontantstøtte. Jo, det er det mor da, som er nødt til å gå hjem i ulønnet permisjon. Det er det mor da, som er nødt til å gå hjem uten å få en krone fra staten, uten å få opparbeidet seg rettigheter i forhold til pensjon og noen ting. Ja, det kan ikke jeg skjønne god likestillingspolitikk. Og derfor så er også Høyre opptatt av å vite hvor mange kvinner er det som nå er nødt til å ta ulønnet permisjon, fordi at familien ikke greier å innrette seg etter det A4-løsninger da, som regjeringen legger opp til. For mennesker som jobber i det offentlige, mennesker som i stor grad har fleksibilitet i arbeidet sitt, ja, så fungerer det her veldig bra. Og det er veldig flott at mor og far kan ta store deler av permisjonen og dele på den. Men for alle de menneskene rundt omkring i Norges land som ikke passer inn i regjeringen sin likestillingsmodell, altså er dette et problem. Og det er Høyres bekymring. Og derfor er jeg veldig glad for at Frp og Høyre står sammen i dag om å forenkle hele foreldrepermisjonsordningen, om at foreldrene skal få fordele den fritt mellom seg, og at det viktigste for hele permisjonsordningen, det er hensynet
til det lille barnet.